Hjertelig velkommen. Da vi altså. Hei. Hva? Nei, kjendis. Hva? Han kjendis. Ja. Han kjendis. Ja, jeg vet det. Han i NRK. Jeg har sett han. Altså. Han Gulltanna. Ja. Han kjendis. Ja. Altså. Faen, han kjendis. Ja, det da. Og så han, han NRK svar på Karius og Doktus. Konrad, her er jeg. Vi har kommet her i dag for å... Faen, se her da. Hva? Sjekk dette. Hva er det? Vi er jo kjendiser, jo. Jeg er kjendis overalt. Ja. Kan du presentere deg selv? Jeg heter Konrad Antonsson Gåsut. Konrad Antonsson Gåsut. Og du er en? Jeg er en ful. Ja, du kan si du er en ful. Hva slags ful er du der? Jeg er en ful liten jævel. Konrad, altså, hva slags ful er det? Jeg er en strutst, en strutst, en strutst. En strutst. Strutst, strutst. Altså, mor er nydd av struts. Ok, og faren din? Han trost. Sitt, er jeg god. Hva er dette? Dette er gjester som har kommet her i dag for å hygge seg og le. De er innbøtt, og jeg skal få dem til det. Hva? Jeg skal få dem til det. Stikk av dere lurt, han dritt sjelurt nå. Konrad, da. Hva er det du gjør? Jeg er på jobb! Jeg er på jobb! Stå helt stille, jo! Er du statsansatt, eller? Kone, ja. Du vet at jeg jobber som buktaler. Dagtaler? Altså, når du prater nå, så er det jeg som snakker for deg. Hva sa du nå? Altså, jeg står her og prater for meg. Ja, altså. Og så når du prater, sånn som nå, sånn som nå, sånn som nå, sånn som nå, sånn som nå. Ja, så er det jeg som snakker når du snakker. Ja. Så, jeg prater for begge to. Er vi gift? Nei, vi ikke gift. Konrad, ja, ja. Jeg snakker med magen. Jeg snakker med magen. Det er ikke en dritt, ja, altså. Det jeg sier er sant. Vi gikk fra nei, satan. Hallo. Åt joho. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Han skikkelig skikk. Hva gjør du? Tjoho. Hva driver du med nå? Nå sjekker jeg kvinnesfolk. La dem være fri. Jeg dritfin. Ja, dritfin, altså. Yeah. Hvem har lært det av Tom Jones? Sånn Tom Jones, det sitter presumtivt intelligente mennesker her i dag. Å, hvor enn da? Sitter det bøksen ordentlig intelligent dame der sånn? Hun har med seg mannen sin, så ikke snakk til han. Ok, for han støgg, altså. Du kan ikke si til mannen sin. Skal jeg si det? Han lindrer til en. Kan du be om unnskyld? Kan du be om unnskyld? Kan du be om unnskyld? Eller så. Eller så. Eller så. Eller så. Eller så, hva da? Eller så tar jeg med på konserten. Med allsang på grensen. Oi. Og Tommy Steine er programleder. Ok, ok, ok. Unnskyld, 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 unnskyld. Tante, her, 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 tante, her, her. Du, dette her går for langt. Ja, for langt. Vi har fått beskjed. Vi her har fått 4 minutter for å underholde seg folk og gjøre furore og få glansnummer. Ja, så ødelegger du det. Jeg har ikke ødelagt på 30 sekunder. Nå holder det. Kan du gå fint da? Jeg skal litt til. Nei, vi har fått beskjed av deg. Jeg skal litt til med glansnummer. Jeg er tørst. Ja. Jeg er tørst. Jeg vet du er tørst. Ja. Hva vil du ha å drikke da? Whisky. Hvis jeg er tørst, skal jeg hente vann til deg. Hei, hei, hei. Jeg er så tørst, ikke skitten. Skal dere på fest? Vi skal på fest. Han Katarland. Hun er der. Men hun er gift. Jeg er gift. Jeg er gift. Jeg er gift.